Jeg husker første gang jeg ordentlig prøvde å bruke plattformen min til noe positivt i forhold til det, var da jeg prøvde å engasjere folk til å bli med på den skolestreiken for klima. Og da husker jeg at jeg fikk ikke sånn kjempemye hate, men jeg fikk liksom nok hate til at det gjorde inntrykk. Det er ofte at jeg, hvis jeg er veldig nedfor, så kan jeg liksom se rundt meg, og så ser jeg liksom bare, shit. At vi går rundt med masse klær, folk kjøper hele tiden nye klær, og folk skal ha så mye, og vi har så høye krav, samtidig som kravene for klima blir høyere og høyere og høyere, og det er helt umulig å matche begge to samtidig. Men jeg skjønner veldig godt hva du mener. Ja. Jeg føler det sånn også nesten hver dag, at du føler at du lever i en slags sånn parallell virkelighet, der hvor ja. Du vet at alt dette her står på spill, men samtidig så er hele samfunnet bygd om at du skal kjøpe mer, ha så mye, vi lever veldig luksuriøse liv. Mm. Ja, jeg tenker det vanskeligste og viktigste utfordringen er på en måte å endre folks holdninger om at vi trenger ikke så sykt mye. Vi har det, kan egentlig ha det utrolig fint med sånn en brøkdel av alle tingene vi kjøper og alle kravene vi har. På andre siden av spektret av politikken så er det jo folk som er sånn, her vil du ta fra, vil du, skal vi ikke få lov til å spise burgere nå? Ja. Det er sånn. Ja, altså vi vil jo, det handler jo ikke om burgere, det handler om jorda. Vil du heller spise en, få lov til å spise burgere? Jeg vet ikke. På en måte så skjønner jeg at det er, det handler om frihet for veldig mange, men det er, jeg ser at det er bare sånn her og nå frihet. Det er ikke den, det er ikke en, bygger ikke på en frihet som er om, ja, 30-40 år. Det vi snakker om veldig mye i klimasaken da, er jo generasjonsgapet. Ja. Vi vet jo at veldig mange unge er mye mer opptatt av klima enn det, det de som er eldre er. Og så er det som ofte er veldig urettferdig, at liksom, du har stemt en gang ved et kommunevalg, ja. Men det er mye mer av din fremtid som vil bestemmes av hva vi gjør de neste ti årene. Altså, grunnen til at jeg holder med MDG, i hvert fall, det er så kritisk situasjon, så jeg bare gønner på med det partiet som har det som kjernesak og vil gjøre mest for å kunne gjøre noe som helst i det hele tatt. For det hele tatt føler jeg at jeg har en sjanse, da. Eller føler at vi har en sjanse i å ha en fremtid som man kan glede seg til.